Nei, hallois! Hva er dere her? Bra. Da kan dere kanskje hjelpe meg med å få i gang det her varmeapparatet. Det begynner jo å bli sommer. Vi må jo ha varme. I hvert fall her i nord. Men nei da, jeg tuller bare. Det varmeapparatet fungerer ikke som det skal, tror jeg. Jeg kan ikke teste det nå, rett og slett. For ting er fastrustet. Og det må vi få fiksa. Vi kan jo begynne her med dashbordet. Og for å slå på varmeapparatet, så må man trekke ut den her. Den er helt fast. Den rikker seg ikke. Og det her skal nok være viftehastigheter. Jeg vet ikke om det her er originalt. Jeg har mine tvil, men det skal i hvert fall være viftehastigheter. Og i og med at jeg får dratt i den her, så vil ikke den vaieren her gå som den skal. Jeg skal prøve å se om jeg klarer å trekke i den der knappen. Ingenting skjer. Og den er festet her, men det er helt fastrustet, hele greia her. Så vi må av med den her, først og fremst. Vi må av med slangene, og så må vi av med denne spylevæskebeholderen. Og den blir holdt fast med 2 bolter med noe sånne her muttere som er, ja, tøyd skikkelig på. Det er 13 millimeter. Så, jeg tenker vi begynner bare med å fjerne de her. Enkelt og greit. Her er en kontakt her som også må av. Sånn. Og så er denne slangen, den er fast i beholderen, men den skal få lov å være der. Jeg håper det er så enkelt som å bare ta bort de her muttrene og de boltene. Man vet jo aldri med de her gamle traktorene. Nå har jeg ikke koblet vekk batteriet. Det her var crusty greier. Sånn ser den ut. Så den skal rengjøres, og så skal jeg teste motoren og se om den fungerer. Men det blir ikke noe. Nå setter jeg bare på de muttrene sånn at det holder seg noe på plass det her. Jeg har tenkt å kanskje ta av det varmeregisteret og gjøre det rent. Og alt det her gjør jeg i forbindelse med overheitingsproblematikken på denne traktoren. I en fortsettelse på å prøve å finne ut hvorfor han blir så varm. Narnia. Den satt. Jeg blir å bytte ut de her slangeklem, for de er så gamle nå. Men jeg likte ikke den skruen her. Det var tørt. Så da må jeg få løs kabelen, eller vaieren.
snute. Og så kommer jeg ikke til den skruen der. Den bakerste skruen. Å, det er så typisk. Ja, det der går. Kommer noe mer rett inn på. Yep. Her skal jeg ta og få gjort ren for røst. Det tok meg 20 minutter å få ut de her. Fingrene er helt stive. Leddene er ikke bra for tida. Skulle kanskje ta av den her først. Det var ikke særlig gjennomtenkt. Og hva skjærer den av? Olfa-kniver. Det er malerens beste multiverktøy. Da jeg jobbet som maler, så var det her verktøyet her mest i bruk. Det kan man bruke som skrutrekker, som brekkjern, ja, alt mulig rart. Og selvfølgelig til å skjære med. Den steinhard i en slange. Han gammel, der kom han. Da må vi ut med den der skruen. Og den der. Ja, vi har bevegelse. Det som jeg tror skjedde, er at hele mekanismen her er fastrustet. Der kom han. Men nå er jeg spent på en ting. Når vi nå har fått av den her, vil da den her hendelen inne på dashbordet fungere? Jeg tror vi må se om det er i orden. Den her må uansett gjøres ren. Ja, vi får prøve. Den er helt støkk. Skal vi se om vi får av den her. Her skal det være 13 millimeter. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å få av knoppen først. Nei. Jeg må jo det faktisk. Jeg vil se. Ja, den ble ødelagt. Og det viser seg at den er ikke gjenget på. Den er presset ned på når den var varm. Skal vi se om vi får løs selve bryta. Og der snurrer alt sammen. Da må vi på undersida. Og så er det å treffe det greiene. Kanskje traff jeg der. Mest sannsynlig ikke. Så ser jeg ingenting. Nei, jeg traff ikke. Ja, nei, dere skjønner. Ok, jeg tok ut askeberget herifra. Så fikk jeg av mutteren som er på baksiden her. Det her er ikke noe bryter. Den her skal kunne trekkes ut. Men den er jo full av rust. Og den her, den lar seg ikke rikke på. For det er en hel enhet.
Der kom den løs. Men det rustet den i her. Ok, jeg skal dra ut den her. Jeg tror det er eneste løsningen akkurat nå. Og så bare se om vi klarer å få ned litt væske i strømpen her. Prøve på det. All right. Bra rustet her. Ok, han er veldig treg inni der. Han er fremdeles strøm inni. Yes, da har vi den. Ta litt fluidfilm inn i. Sweet! Jeg skal prøve å smelte plasten her på, innpå her. Den her har jo vært krympet innpå, så det lar seg jo ikke gjøre nå. Den er vel ferdigkrympet, for å si det sånn. Så det jeg skal da prøve å gjøre, det er bare å varme opp her, og så tre den innpå. Jeg tror ikke det blir å gå noe særlig bra, men jeg skal prøve. Og så skal vi også få på den knotten. Og den knotten her, den ble jo litt skadet. Men jeg skal varme opp her og få tre den på. Hvis ikke det her går, så har jeg en ekstra liggende fra den andre hytta. Så vi får bare prøve oss frem. Tydelig at det er plastikk inni der fra før av. Hold on, jeg tror ikke det her hjelper. Så skal vi prøve å brenne på den knotten.
Sånn skal det få lov å kjøle seg litt. Blir det her en fullgod reparasjon? Nei. Men det duger vel, håper jeg. Så bra. Da har vi fikset den. Om det blir å holde i lengden, det vet ikke jeg. Men det er jo lov å håpe. Skal se hva Wenche Myhre gjør for noe nå. Sikkert ingenting. Så skal vi ta og fylle litt varmt vann med oppvaskmiddel i, sånn pulver. Så jeg blander det ut, og så fyller vi det på. Og så skal det få lov å stå et døgn og kose seg. Ta et par sånne her lokk med pulver. Rørepinne er viktig. O-ring. Det var fullt. Jepp. Da skal det her få lov å stå i god stund. Et døgn, tenker jeg. Det var greit. Da setter vi den til sides. Så man klarer å sette den bort hit uten å ødelegge noe. Da har den fått stå et døgn og bløtlegge seg inni denne her. Og jeg tenker det at jeg tømmer den ut, så ser vi hvor mye drit det er inni, om det er noe drit inni, jeg regner med det. Og så tar vi den ut, og så spyler vi den både fra innløp og fra utløp. Vi spyler den begge veier. Så vi gjør det. Det var ikke rent, men det var ikke skjettent heller. Men det vil jo vise seg nå når vi spyler den. Prøv å riste den litt. Å ja da. Det er ikke rent inni der. Kan jeg ta litt vann oppi her?
bra med guffe i. Ta den ut og spyle. Ja. Jeg tok ut den av vefta. Den går tregt rundt. Jeg vet ikke om den skal gjøre det. Så jeg tenkte jeg skulle prøve å se om jeg fikk smurt opp litt. Du snakker om mye drit. Den her gummibelgen, han står ned mot topplokket. Den støtter liksom den her, og beskytter den motoren. Så er det en god del korrosjon i form av aluminiumsrust. Så spørsmålet her er om det her blir å fungere. Jeg regner med det er jordringa. Og så kommer strømmen inn her. Hvor denne må ta løs. Nå. Den er ikke løs. Den gummipakningen her, den er veldig morken. Det er en klips der, som er veldig rustet. Den holder da selve vifta på. Det er veldig rustet det her. Det er ikke noe krise om den her er gåen, for man får kjøpt ny. Men sånn som den her, det spørs. Jeg tenker før jeg demonterer det her, så skal jeg teste den. Ok, da har jeg fått undersøkt litt. Og det her er pluss. Og det er jo den som jeg slet med å få ta de fra hverandre i sted. Det var så enkelt. Og der er jord. Så skal vi se om vi får til det her. Så setter vi da pluss ned her. Jeg kobler det rett til batteriet. Og så setter vi da minus her. Og da skal den i teorien starte. Men som vi ser, det er helt dødt. Så ja, da vet vi at den motoren der, den er død. Ha! Jeg fikk den av, uten at den for av gårde. Det er en ny verdensrekord. Skal få lov å bløyte seg litt. Mens det bløyter seg litt, så prøver vi å åpne lokket her og se hvordan det ser ut inn i motoren.
Ok, det så jo ikke bra ut. Børstene ser høvelig slitt ut. Kanskje det er så enkelt som å bytte børster på den her. Det ser jo veldig morkent ut. Prøv å sjekke om det er noe signal imellom de her. Ok, da har vi pluss. Da har vi jording. Der er problemet. Vi har ikke jording. Ok. Jeg skal prøve å gjøre det rent det her. Skal vi se her. Da har jeg fått gjort ren børstene. Og her har vi da jord. Her har vi kontakt. Vi ser om vi fremdeles har kontakt med pluss. Og det har vi. Da tester vi den og ser på nytt om det vil fungere. Setter jord på. Så. Vi får på pluss. Ja. Den er død. Men er den egentlig død? Jeg er ikke så sikker. Det jeg har lyst til å gjøre, det er å åpne den og demontere den, og så måle de forskjellige tingene inni her. Jeg har sett litt på YouTube, der viser de hvordan man måler disse greiene. Hvis man får feilpekk i en av de målingene, så ja, da er den bare å hive ut døra og kjøpe ny. En sånn her koster nesten 1000 kroner. Så ja, jeg vil prøve å få det fiksa. Slik jeg har forstått det, så skal man først, eller det er kanskje uansett hvordan rekkefølge, men man skal ta den der 180 graders målinga, der man ser det har masse sånne lameller. Så skal man liksom måle den, og så den som er 180 grader på andre siden. Og de her forskjellige lamellene, de skal holde samme måling, så samme verdier. Og så skal man da prøve å måle de lamellene som er mot hverandre, altså 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og dernest måle ifra den her, altså den, til hver enkelt lamell. Og der skal det ikke være motstand. Det skal være en åpen krets der. Slik jeg har forstått det. Så vi kan jo begynne med å måle det her. Så setter vi den på ohm. 200. Skal det være nok. 0,5. Ja.
veldig mye frem og tilbake her. Der var altså 0,4. Det jeg ser så langt er at det fer veldig mye opp og ned. Og jeg ser jeg har veldig mye skit imellom de her lamellene her. Ikke dere ser det. Så jeg skal prøve å gjøre dem rene. Det ble ikke helt bra, men det ser ut for meg som om at det her har vært åpnet før. Hvis vi ser her, der og der, så mangler det en sånn. Og så kom han unge Truls og brøt seg på denne siden. Det er noe skimse også her. Skal vi se. Får vi gjøre et nytt forsøk på målet. Ja. Her er vi halvveis. Og det er jevne, fine målinger. Der er vi igjennom. Det viste seg å være fint. Skal vi se, nå skal vi ta dem som er liksom rett ved hverandre. De skal også ha samme eller tilnærmet lik verdi på hver. Så, jeg begynner på den røde flekken her. Det var alt i orden. Så er det målet jord til hver enkelt ut av de her. Og det skal ikke være kontinuitet, det skal være åpen krets. Vi begynner på det røde merket, så man vet hvor man er. Ja, da var de i orden. Så den her er i bunn og grunn i orden, bortsett fra det her. Jeg må se om jeg får ordnet det. Jeg ser det mangler en bit her. Den har jeg her. Den skal stå der. Jeg skal prøve å banke det her flatt, og så få det på plass. Og så få det festet på et eller annet vis. Kanskje få bort de her, som skal være inni her. Vi ser de to prikkene der. Få slå dem ut, og så lage til noen nye.
Den høres ikke helt frisk ut. Den er veldig varm her. Nei. Hadde jeg latt være å ta den ut, og ødelagt her dekslet, og bare pussa når den sto inni, så tror jeg det her har vært en fiks. Vi ser at den her den er temmelig rustet. Så det jeg blir å gjøre, jeg tar og løser alle skruene. Det her er en del, og så er det her en del. Så tar jeg av de her. Gummipakningen, de tar jeg av og legger til sides. Kan sikkert bruke dem på nytt, hvis ikke jeg finner noe annet. Så legger jeg alt sammen i Vapor Rust. Grunnen for at jeg tar de fra hverandre er for å få rusten bort på alle overflatene, rett og slett. Så her er veldig mye rust. Skal det her få lov å kose seg et døgn eller to i Vapor Rust. Da har det fått ligget i et døgn i Vapor Rust. Så den er litt sånn gulaktig. Her har vi jo rust som er begynt å løse. Så nå skal jeg bare rett og slett børste av det. Så ser vi etterpå hvordan det blir. Ja, som vi ser så tar den godt med rust. Men det er fremdeles litt igjen. Og den tar også maling og lakk til en viss grad. Så det kan være litt å tenke på når man skal bruke det her. Jeg skal hive det et døgn til i Vapor Rust. Ja, da har den fått ligget 2 døgn nå. Så jeg skal bare ta og pusse av dem. Gjør dem klar for grunning og lakk. Så vi får det her til. Tja. Det ble jo ganske så bra. Det har vært en god del gravrust her. Så det jeg blir å gjøre før jeg grunner det her, jeg blir å spraye det ned med ferrobett. Slik at vi får ei hinne som beskytter. Jeg hadde en liten ulykke da jeg skulle slipe av den her. Den krøllet seg inni her. Og der ligger hjulet. Så jeg skadet hånda en god del. Så det der blir ikke å gjøre flere ganger. Men der ser vi. I Vapor Rust. Jeg gir det terningkast 5. Når jeg nå alt holdt på her og fjernet rust, så tok jeg bort de her dekslene her. Et der og et der. Jeg borret ut popnaglene, tok bort dekslet, og det var rett og slett for å få tatt rust som var på baksiden av det dekslet her, og på denne ramma. Så fikk tatt bort rusten der, og lakket det med Subaru-farger av alle ting. Og så pusset litt her. Det er ikke noe sånn, det er ikke noe pent, men man får den i hvert fall litt likere enn det var. Så skal vi prøve å se om det er liv i denne beholderen for vindusspylevæska. Jeg er jo litt usikker. Vi ser jo her at den ser jo noe crunchy ut. Men kanskje er vi heldige. Hvem som vet.
Skal vi se her. Ta litt elektrospray og gjøre ren de kontaktene først. Det fungerer jo pinadø. Ja, fantastisk. Ja, det var ikke verst. Jeg vet jo ikke om det her er den originale pumpa, men hvis den har holdt i nesten 50 år, så er jo det kjempebra. Er det noe vits i å gjøre det her? Ja, egentlig ikke. Det er nå bare for å ha litt leppestift på grisen. Og den skal vel stå sånn. Yes. Det var det. Deler. Termostat. Glødeplugg. Da har vi bensinlokk, dieseltanklokk. Ny vifte. Da har vi slange til toppen på radiatoren. Ny temperaturføler. Og vi har sånne her kabelsko, type stor, ny viftereim, og ny viftemotor. Det blir bra. Men, hva mer har vi? Reservedelskatalog. Den skal skannes. Og det her er med delenummer. Jeg har den i PDF-form, men den har ikke delenummer, eller navn på delene. Så den her blir bra. Så lurer dere sikkert på hvorfor så lite av vifta. Vel, det var den som ble anbefalt til den her av økonomideler. Og den er 120 mm i diameter, og jeg synes den er litt liten. Men jeg er glad jeg bestilte den, fordi at akslingen her er helt annerledes enn den som skal være her. Vi ser her så har den et slags spor her, hvor at akslingen skal gå i. I tillegg så er den her, det har større åpning. Så jeg kunne ikke ha brukt denne vifta. Så da er det bra at jeg har den der, men jeg synes den er litt liten. Skal vi se hvor mye flow vi har i det her, det får jo ikke jeg målt. Det kommer jo luft ut, det gjør det jo, men jeg synes ikke det var mye. Men kanskje hvis vi legger varmeregisteret på, slik at det sperrer litt for den lufta som forsvinner opp og ut. Skal vi se. Jo da. Det hjalp på det. Men jeg synes det fremdeles kunne vært mer flow, men nå vet jo ikke jeg om den går med full pupp nå, så det kan jo være det at det er en sånn turboknapp i traktoren. Nappe. Da er det klart for å monteres. Jeg har lagt på litt sånn her vindusliste her, bare for å tette imellom. Så det blir jo ikke 100% tett, det gjør det ikke.
Så alt det her er lakket opp. Jeg har fått tak i rustfri klemme. Det blir nye bolter. Jeg har gjort denne rein. Den er i orden. Og har fått montert på denne ventilen. Så den er klar. Det eneste jeg ikke har fikset, det er denne gummien her. Jeg må se hva jeg finner tak i der som jeg kan bruke. Så foreløpig så er det ikke gjort noe med det. Men jeg monterer, så kommer jeg tilbake når det er montert, så tester vi. Da skal alt være klar for start. Jeg er litt usikker på denne slangen. Jeg tror den er litt for romslig innvendig, så det er mulig vi får en lekkasje der. Skjer det, så må vi bare komme oss av gårde og få kjøpt en tynnere slange. Ja, vi hadde en god lekkasje her, ja. Jeg må si de her klemmen fra Biltema, de tåler ikke mye. De tåler ikke mye. Jeg skrudde det jeg klarte, og så gikk de bare av. Så jeg skal prøve den gamle klemmen. Lekkasje! Ok, den lek. Slangen er for tjukk innvendig. Klemma tåler ikke mer nå. Jeg kjente det at hvis jeg hadde gitt på litt mer der nå, så ville den ha blitt ødelagt. Så der tror jeg kanskje jeg skal få tak i en litt tynnere slange. Men vi har et annet problem. Det er lek fra ventilen her. Og det er et membran inni der som må byttes. Nå fikk jeg kjøpt meg en ventil hos en kar. En hyggelig kar på Facebook. Så kanskje jeg skulle prøve den. Den ventilen har jeg liggende i Vapor Rust. Se her. Jeg har tømt ut det meste. Den ventilen, det er den vi ser. Se. Her. Det er et lite membran der. Veldig vanskelig å se det. På den ventilen som jeg har, der er det lekt. Jeg skal ta og montere den her når den er ferdig i badet. Og så, hvis det ikke er tett da, så får jeg bare prøve å bypasse den ventilen. Han som jeg kjøpte denne ventilen hos, han hadde gjort det. Men da får du kun varmluft. Du kan ikke velge mellom kald og varm luft. Ny dag, nye muligheter og nye utgifter. Da har jeg fått på den ventilen som jeg kjøpte. Den var helt rustet da jeg fikk den. Den har ligget 2 døgn i Vapor Rust. Så bruker jeg de gamle klemmen. Bortsett fra den der. Den er litt mindre enn de klemmene jeg hadde. Jeg kjøpte en slange med 16 mm innerdiameter. Håper ikke den er for romslig. Så vi prøver.
Ok, det var det tett. Da det greit. Jeg tenker jo det at det skal jo kunne gå an å slå på vifta med den der knappen der. Så jeg setter på tenninga. Da den på. Det er ikke liv. Jeg får ta ut den bryteren og så måle den, eventuelt bare bytte over til den som står på det andre dashbordet, og se om den er i orden. Da har jeg testet sikringen. Den er i orden. Alt i orden der. Så jeg målte nå litt på den kontakten her, den originale, eller den gamle, uoriginale kontakten. Ingen liv i den. Så jeg har hentet den originale kontakten som stod i den andre, på det andre dashbordet. Jeg har ikke testet det ennå, så dere blir de første til å være med på det. Da er tenningen på. Vi tar steg 1. Der er steg 1. Og vifta går. Men steg 2 virker ikke så det er noe forskjell der. Ja. Den bløs i hvert fall, men det er ikke mye. Ok, da starter jeg traktoren og så ser vi, får den til å varme opp. Og så ser vi får varme her inne. Cirka 7,5 grad. Og så venter vi. Jeg kommer tilbake. Ja da, han bløs varmluft. Men, som dere så drøvde kjølevæska her. Antageligvis er det hold i registeret. Antageligvis har jeg vært uheldig der. Jeg må ta opp og sjekke. Ja, da har jeg tatt den ut. Jeg vet ikke. Det er mulig det leker en plass. Det er noe vann i boksen her. Så. Jeg skal fyre opp og så ser vi. Ja. Da fikk man som vanlig reparert noe, og som vanlig ødelagt noe. Men det kom jo varme, og det er det som jeg var ute etter. Det gjenstår å finne ut hvorfor jeg ikke får varme på begge trinnene. Jeg tror det har noe med den motstanden å gjøre, som står bak på viftekassen. Den ser ikke original ut i det hele og det store. Det er liksom laget, det er skolen et skjeft hold inni der som den er trødd inn i, så... Og deler til det der er ikke å få tak i, sånn nytt i hvert fall. Jeg har sjekket delekatalogen med delenummer, nei, finnes ikke. Så det er litt kjipt, men det fungerer jo. Det dumme er jo det at det ble en lekkasje, og det er ene og alene min feil. Jeg brukte roterende stålbørsten jeg gjorde ren utvendig, den messingen på registeret, og den glapp og kom bort i lamellene. Så det er nok da det har skjedd. For det har ikke vært noen lekkasje der tidligere, så det er nok ene og alene min feil. Så det må jeg enten få tak i ny eller brukt register, eller få den reparert. Men
Ny får jeg vel aldri tak i. Jeg har sjekket opp telenummeret. Nei, finnes ikke. Brukt kanskje, men så er jo et sjansespill. Er det i orden eller ikke? Er det tett? Så jeg skal prøve også å høre meg litt rundt om det er noen som reparerer sånne små radiatorer eller register. Så, men hovedmålet er nådd. Jeg fikk varme. Vi så jo det at det var jo noen og 20 grader da jeg sluttet å filme. Så, og registeret var varmt, så ja da, det fungerer. Da håper jeg at det har vært litt interessant for dere å følge med. Det har i hvert fall vært interessant for min del, så jeg har lært mye ut av det her, hva jeg skal gjøre og ikke gjøre. Så håper jeg at dere kommer tilbake og ser neste video. Og ta gjerne og abonner på kanalen, og ring den i bjella så får dere et varsel når jeg legger opp neste film. Og trykk gjerne like-knappen, da blir jeg glad. Takk for at du så på.